Ja, det var jo litt sånn å se bilder av de herrene, og de her har liksom, de har gjort noe så lite, så måtte de bli torturert her i flere måneder, og noen måtte de være her i flere år. Og så er det jo brudd på menneskerettighetene, og med at de ikke fikk noen dom eller noe sånt, de bare kom her til. 14. juni 1941 så kom de første fangene hit til Grini. Leiren den vokste veldig raskt, og endte opp med å bli den største tyske fangeleiren i hele Norge. Hele 20 000 mennesker var registrert innom her i løpet av krigen. Jeg likte egentlig best å bare se hvordan fakta om de overlevde eller ikke, eller om historien deres også, og sånn, og hvordan de levde. Vi har jo en rekonstruert sovesal her i brakken, hvor det er 16 senger, egentlig til 16 fanger. Men på sånt rom som det, så kunne det bo hele 50 mennesker på en og samme tid. Det var jo det inne på det rommet, at det var plass til så mange. 50 stykker inne på et såpass lite rom. Achtung! Jeg har lært mye om hvordan det var å være her, og ja, hvordan de ble behandlet og sånn. Jeg likte best også rommet, men så likte jeg også de der boksene der vi kunne lese om personene, og hvorfor de kom der og sånn. Eller det var jo på den skjermen om, ja. Jeg likte best at det var sånn, en sånn skjerm der du kunne se et bilde av folk, og at du kunne se hvor gamle de var, hvor de kom fra, og hva de jobbet med, og liksom hva de hadde gjort feil for å liksom komme inn der.